begynne med å si at det ikke så lett å være møllforsker og møllentusiast og prest samtidig, for bare se på dette her, ikke sant? Det jo, hva det vi leser for noe? Vi ikke samler skatter på jorden hvor møll og mark ødelegger, hvor tyver bryter inn og stjeler. Eller i salmen 39, når du refser og tukter en mann for hans synd, da ødelegger du hans stas, som når møllen eter opp tøy. Ja, alle mennesker som et pust. Og tenk, sånn kunne vi fortsette. Så jeg må innrømme at man av og til får litt følelsen av å jobbe i motbakke når man hevder at møllen tross alt bedre enn sitt rykte. Så får vi se om det var feil knapp. Da prøver vi den. Sånn, der har vi den, mine damer og herrer. Den ikke flott? Dette Tinea Bisolella, eller klesmøllen. Og dere ser her skapet til en lillehammerdame. Og dere ser denne vakre nordlandsbunaden. Den rett og slett en biotop. For disse fantastiske skapningene, de har altså muligheten til å gi bunaden din bokstavelig talt nytt liv. Så, da må vi, før vi da går videre, så la oss da først dvele litt ved spørsmålet om hvorfor og på hvilken måte naturvitenskap og disse vidunderlige skapningene, møllen, har en dyp forbindelse med hverandre. Assisterer skriften og gangen fra Jesus' sønns vise døytrakanonikerne i vår Bibel. I kapittel 42 så leser vi et vakkert stykke. Nå vil jeg minne om Herrens gjerninger og skrifter jeg har sett. Ved Herrens ord hans verk blitt til. Solen skinner og ser alle ting. Selv ikke sine hellige engler har Herren gitt evne til å skildre alle de under som Herren den allmektige har utført, for at verden skulle stå fast ved hans makt. Skaperverkets orden vitner om hvor stor hans visdom Fra evighet til evighet han den samme. Alt han har skapt underfullt å skue, like ned til den minste synlige gnist. Alt dette lever og består til evig tid. Alt virker slik det tenkt. Så da kan vi gå et hakk videre. Denne teksten fra det andre århundre før Kristi fødsel, og den interessant. For forfatteren beskriver hvordan Herren altets skaper og opprettholder. Gud den som kaller til eksistens ut av det store intet. Denne skaperorden, Guds skaperkraft, også kjent gjennom andre skrifter, men her legger vi merke til noe mer. Vi, menneske, kan erkjenne Herrens visdom og storhet ved å betrakte hans skaperverk. Skaperverkets orden, leser vi, vitner om hvor stor hans visdom Med andre ord, ved å observere skapte, kan mennesket erkjenne Herrens storhet. Og nettopp denne erkjennelsen en av bærebjelkene for å forstå kirkens tilnærming til naturvitenskapen. I teologien så snakker vi om noen bærebjelker. Vi kaller dem transcendentalier, og de beskriver forholdet mellom Gud og skapningen. Og det sannhet, skjønnhet og godhet. Alt som sant, alt som skjønt, og alt som godt, kommer i sitt opphav fra Gud, vitner om Gud. Og det betyr at vi kan erkjenne Guds handling og vesen i alt som sant og godt. Altså kan forskning på den skapte verden lede til en dypere erkjennelse av Guds vesen og hansker. Kirken har et langt og variert forhold til vitenskapen, og det ikke til å nekte for at en rekke forskere har brukt sin forskning til å hevde at det ikke finnes noen Gud. Likeså populære myter rundt historiske personer som Galilei ofte i bruk for å fremstille kirken som bakstreversk og vitenskapsfientlig. Og i populærvitenskap og på gaten
kan det ofte være en holdning at videnskapen angivelig skal ha bevist at troen, og særlig kristendommen, med troen på en personlig handlende Gud, en illusion. Men likevel, så hevder kirken altså at det ikke det noen reell motsetning mellom oppriktig utført videnskap og troen. Vi leser i kirkens katekisme i paragraf 159 om tro og videnskap. Citat: «Selv om troen står over videnskapen, kan det aldrig oppstå noen virkelig uoverensstemmelse mellom dem. Siden det den samme Gud som åpenbarer mysterien og skänker tro, og som har opplyst menneskets sinn med fornuftens lys, kan ikke Gud fornekte sig selv, og heller ikke kan sannhet motsi sannhet. I en systematisk forskning innenfor alle grener, som følger en autentisk videnskapelig fremgangsmåte, og respekterer de moralske grunnregler, vil derfor aldri komme i virkelig konflikt med troen. Hører skaperverket til, og det som hører troen til, har nemlig Gud til felles opphav. Den som ydmykt og utholdende prøver å fravriste naturen alle dens hemmeligheter, ledes på et vis, om enn kanskje ubevisst, av Guds hånd, som opprettholder alle ting, og gjør dem til hva de er. Så med disse innledende tankene, så kan vi gå tilbake til møllene våre. Men vi må jo først spørre hvorfor møll? Kunne det ikke de minste ha vært sommerfugler eller nattsvermere, men møll? Jeg kan berolige dere alle. Møll sommerfugler, bare at de små. Alle insekter som vi kaller svermere, spinnere, nattfly, møll og måler og mått og dagsommerfugler, alle sommerfugler. Min hovedbeskjeftigelse i dette feltet for tiden møll, eller småsommerfuglene, eller mikros, som vi kaller dem. Men la oss da se litt på disse vakre skapningene, og spørre hva en lepidopterolog, en sommerfuglforsker, gjør. Han kalles av og til også entomolog, insektforsker, bare for å gjøre det litt mer komplisert. Og så, på slutten av foredraget, så tenkte jeg å vende tilbake til den mer filosofiske diskusjonen om forholdet mellom tro og videnskap. Så vi har da først sett et par møll, og her ser vi da, bare for å bevise at sommerfugler også med i foredraget, så har vi her en av Norges største sommerfugler, ospesommerfuglen, som flyr også i skogen rundt hovedstaden. Og den nesten enda flottere på vingeundersiden, der den sitter i løvhenge. Men meg og sommerfuglene, hvorfor all verden sommerfuglene, hvordan, håper å si, endte jeg opp med denne diagnosen, som enkelte ynder å kalle det? Min inngang den gang det bare var en hobby, går tilbake til barndommen. Helt fra jeg var 4-5 år gammel, har jeg hatt en levende, og da virkelig en levende interesse for disse insektene. Men interessen utviklet seg takt med alderen. For mens barnet interessert i de store og fargerike sommerfuglene, så fordypet ungdommen seg mer i systematikken. Hvilke arter var det? Hvordan hang det sammen? Noen var vel likere enn andre, og så videre. Det var dagsommerfugler, nattsommerfugler, store, små, og så videre. Og med egen bil som 18-åring, så var det lett å kjøre land og strand rundt for å finne alle de artene som manglet i samlingen. Og jeg kan jo legge til, man hadde jo også utholdenheten til å kjøre til Kirkenes i ett strekk. Det tar kun 36 timer fra Oslo, det ikke noe problem. For den voksne samleren, så det da heldigvis ikke så viktig om noen mangler. For nå det artenes biologi som det interessante. Hvordan lever de? Hvor lever de? Og ikke minst i vår tid, hvor vi ser naturen endres fort, og mange insektarter går tilbake, så må man jo spørre, har de det bra? Eller det noe som truer dem? Og sammen med andre entomologer, insektforskere og sommerfuglforskere, så arbeider jeg nå på min fritid med å kartlegge sommerfuglenes utbredelse og forekomster i Norge. Og av og til så det også at man beskriver nye arter for land eller for regioner, og også arter for videnskapen. Og alt
for at vi skal vite hva vi har, slik at vi kan forvalte og ta vare på disse vakre skapningene på en god måte. Og dette aspektet med forvaltning, det vil jeg komme tilbake til litt senere. Men la oss da spørre oss først hva en sommerfugl faktisk er. Hva slags insekt er det? Og til utgangspunktet der, så har vi her en kileblåvinge. Dette en art som ganske ny i Norge. Den dukket opp for en 15-20 år siden borte i det østligste Norge i Trysil, og har spredt seg fra forekomster i Sverige. Sommerfuglene en insektorden, altså en del av det enorme rike av levende skapninger som vi kaller insekter. Alle disse utgjør om lag 90% av alle levende vesener på jorden. Og blant disse så relativt stor, men slett ikke den største gruppen, en orden innenfor disse. På verdensbasis så kjenner vi om lag 170 000 arter av sommerfugler, og fra Norge om lag 2300 arter. Men husk da at de vi tenker på som sommerfugler i dagligtalen, altså dagsommerfuglene, de atskillig færre. Per i dag kun 101 arter i Norge. Men det vil ganske sikkert bli flere, for mange av disse artene sprer seg nå nordover på grunn av oppvarmingen. De 2200 andre artene av sommerfugler i Norge da alle disse andre. Nattsvermere, målere, spinnere, viklere, og en stor gruppe som vi altså da bare kaller småsommerfugler, eller hvis du vil, møll. Størrelsen varierer enormt. Fra 13 cm i vingespenn hos den største nattsvermeren vi har i landet, til små 3 mm hos de minste, som da kalles dvergmøll. Men møll i denne sammenheng egentlig en familie med småsommerfugler, som kjennetegnes av at larvene lever på animalske rester, ull, hår, pels, fjær og så videre, i motsetning til de andre artene, hvor larvene lever på planter. Og det dette som gjør at møllen så glad i bunaden din. I deres øyne din bunad en biotop. Men sommerfuglene, de lever på de aller fleste steder i Norge. Fra strandenger og svaberg ute ved kysten, til de mest værharde toppene i Troms og Finnmark. Men som regel så det ulike arter som lever på ulike biotoper og lokaliteter. En sommerfugl kan være bundet til en svært spesialisert nisje. Og det kommer jeg straks tilbake til, men aller først la oss se litt på oppbygningen til sommerfuglene. Og da skal jeg se om jeg kan peke litt her, og så stiller jeg meg litt slik. Hvis dere ser, så har en sommerfugl en tredelt kropp. Vi har et hode hvor det to følehorn. Vi har et bryst. Og så det en bakkropp, denne litt ullne kladdasen her. En sommerfugl har fire vinger. Forvingene og bakvingene. Og for- og bakvinger vil på en eller annen måte enten være overlappende eller hektet sammen, slik at de da danner en flygeflate på høyre og venstre side av kroppen. Hvis vi så ser på fra undersiden, her ser vi det samme art, men en hund, den forrige var en hann. Hannen hos den arten har altså flotte blåvinger, hunden brun. Igjen så ser vi hodet, her har vi øyekapsel, vi har noen såkalte palper, vi har følehornen igjen, vi har brystet, og på brystet så det festet tre ben på hver side, og bakkroppen ligger nå skjult innunder en vingefold. Men vi ser bakvingen, og vi ser forvingen som nå ligger klemt inne mellom bakvingene. Dyret sitter på en blomst og sitter med vingene sammenslått. Vi legger også merke til at overside og underside ofte veldig forskjellig fargelagt og mønstret. Alle insekter deler denne felles oppbygningen, en tredelt kropp, med hode, bryst og bakkropp. Noen få insektordener har ikke vinger, men de fleste vil ha to eller fire vinger, i hvert fall fra tid til annen i løpet av det voksne livet til sommerfuglen. Her ser vi da dette en fiolett gullvinge, som den kalles. Igjen, vi ser forvingen, bakvingen, vi aner kroppen, bakkroppen og brystet,
og vi kjenner igjen hodet, igjen med følehornene. Og følehornene for øvrig for sommerfuglens lukt, eller neseorganer kan vi si, som brukes for å fange opp spesielt feromoner. Derimot smaksorganene sitter I føttene, og det jo praktisk når du lander I matfatet. De fleste sommerfugler har ikke munn og kjever, som andre insekter har, men derimot så kjevene omdannet til en sugesnabel, slik at de suger til seg plantenæring og mineraler. For eksempel kan være sølevann eller dyr som har gått I forrottnelse og så videre. De kan ha ganske ubehagelige matvaner, men prinsippet at de tar til seg flytende føde. Men så, sommerfuglene lever gjerne I hver sin nisje. Det vil si noen arter generalister. Vi kan tenke på neslesommerfuglen som flyr litt over det hele. Men ofte så kan det være meget spesialisert og av grunner som vi ikke kjenner. Her har vi litt en kollasj med forskjellige arter. Vi har her en granmåler, den kommer jeg tilbake til. Her har vi en dagsvermer. Her ser dere da sugesnabelen som strukket ut. Vi har en bitteliten møll, den ikke mer enn 2-3 millimeter, der den sitter på et ospeblad. Og vi har her en såkalt fjærmøll, hvor vingeflaten svært smale, nærmest bare to pinner. Så de viser litt variasjon I sommerfuglverdenen. Og et talende eksempel kan være denne granmåleren vår, som sitter her. Vi ser så å si kun forvingene. Dette en av de sjeldnere sommerfuglene vi har I landet. Den var lenge bare kjent fra 2-3 lokaliteter, men det viser seg å være forholdsvis utbredt rundt Lillehammer. Men larven lever, på gran, og gran jo vårt vanligste treslag, så godt som. Altså, landet jo fullt av gran, så å si overalt, I hvert fall på Østlandet og opp til Nordland. Men den krever eldre graner, som lavrike, og de må også stå på jord som har god bonitet. Altså den vil ha gammel, tett granskog. Hvorfor den så kravstor, det aner vi ikke. Men faktum at det en svært sjelden art I alle de nordiske land og I europeisk Russland. Vi kan også legge til at denne arten, hos denne arten så har hunden ikke vinger. Så det et mysterium hvordan den overhovedet klarer å spre seg. Når hunden altså kun kan krype rundt. Andre arter kan være knyttet til bestemte planteslag, og noen sågar til bestemte deler av planten, for eksempel blomsterstand, frø, belger eller røtter. I tillegg det ofte slik at larvenes og de voksnes levesteder kan være forskjellige. Larven kan kanskje trenge en tørr plass med maksimal solvarme, mens den voksne sommerfuglen må ha enger med kraftige nektarrike blomster. Og det betyr at hvis livsvilkårene I ett stadie av sommerfuglens livsprosess ikke blir oppfylt, ja, så dør arten ut, rett og slett. Så mye av vår tid går med til å prøve å avdekke disse ulike sammenhengene. Her har vi da noen andre eksemplarer. Dette da preparerte sommerfugler fra min samling, hvor jeg bare vil prøve å vise litt spennende I sommerfuglverdenen. Og her fremstår de jo som omtrent like store, men for eksempel denne fra vingespenn, også fra vingetupp til vingetupp, ikke mer enn 4,5 millimeter. Her har vi en som litt større, den 12-13 millimeter, og her har vi en som 4-5 centimeter. Denne igjen ganske liten, 12-13-14 millimeter, mens denne 5-6 centimeter, og denne nesten 7-8 centimeter. Denne ligger midt imellom på 4-5. Men det vi da altså ser en dvergmøll, vi har en knoppmøll, vi har en spinner, vi har en rubladmøll, den kommer jeg litt tilbake til, vi har en såkalt bjørnespinner, larvene ser ut som små bjørner, og vi har to nattfly. Og vi aner litt variasjon, disse alle sammen nattsommerfugler for øvrig. Når vi snakker om spesialisering og også til dels lokale forekomster, så kan jeg nevne at denne rubladmøllen den flyr I Europa, eller I Skandinavia, så kjenner vi den fra det sydlige Danmark og sydøst-Sverige, altså type Øland. Og så
ble den funnet i på 1890-tallet i Indre Troms. I 2017 så dukket den plutselig opp i Lillehammer på en hage, i en hage i Lillehammer, ganske vanlig. Og den viser seg altså å ha lokal bestand rundt Fåberg og Lillehammer, som da den eneste kjente bestanden mellom Troms og Øland og Falster i Danmark. Og så dukket den igjen etter 100 års fravær plutselig opp i Troms. Hvordan i all verden det har seg at den har vært oversett i over 100 år, det aner vi rett og slett ikke. Men den der, og dette viser jo bare hvordan arter kan være uhyr lokale. Men når vi så går et hakk videre, vi skal se på noen dagsommerfugler. Her har vi da ulike dagsommerfugler, og det dere også da kan legge merke til her, hos denne lille, her ser dere sugesnabelen, som rullet opp, nærmest under hodet, for at den så kan rulles ut når den så lander på en blomst, og vil suge til seg næring. Men hva det så vi gjør, vi sommerfuglforskere? Vitsetegnerne har i alle år hatt gleden av å portrettere oss som lett, eller kanskje til og med temmelig verdensfjerne, og litt latterlige professortyper med hov. Og det må jo innrømmes at denne karikaturen ikke alltid er tatt helt ut av det blå. Men forhåpentligvis vi litt mer jordnære, i hvert fall de fleste av oss. Som nevnt, så handler mye om å kartlegge artens biologi, deres levevis. Grovt tegnet kan vi dele vårt virke inn i tre hoveddeler. Kartlegging av artenes utbredelse og endringer i denne. Beskrivelse av artenes biologi, der hvor denne ikke kjent fra tidligere. Og det som kalles taksonomi, altså forskning på artenes slektskaps- og artsforhold. Og i dette så ligger det også å beskrive nye arter eller underarter for vitenskapen. Og før vi da går videre vil jeg si litt om noe av det som kanskje litt kontroversielt i kristens sammenheng for noen, men som en del av bærebjelken for denne vitenskapen, og det evolusjon. Sommerfuglene har, som andre insekter, tilpasset seg livsbetingelsene over nesten hele verden. Bortsett fra Antarktis finner vi sommerfugler over hele jorden. Vi finner dem fra de varme dampende regnskogene til de høyeste fjelltoppene og det arktisk tundra. Denne tilpasningen antar vi at disse har klart ved evolusjon. Egentlig rett og slett ved å prøve å feile og tilpasse seg. Og evolusjonsteorien forbinder vi fremfor alt med den engelske forskeren Charles Darwin. Han besøkte på 1850-tallet Galapagosøyene, og han la merke til at fuglene og krypdyrene der minnet om våre, samtidig som de var annerledes. Og ut fra denne observasjonen utledet han tanken om, eller teorien om, at artene utvikler seg fra hverandre, og at denne utviklingen blind, altså ikke viljestyrt. Han sier altså i grunntanken at det den sterkeste og best tilpassede art som vil overleve, og dermed kunne gi sine gener videre. Evolusjon på gennivå skjer ved naturlige mutasjoner i genomet, og mens Darwin beskrev teorien, så var det faktisk en katolsk augustiner korherre, Gregor Mendel, som beskrev en viktig delteori i dette, nemlig teorien om arvelæren, hvordan bestemte egenskaper arves fra foreldre til avkom etter bestemte regler. Han gjorde sine eksperimenter med erteplanter i sin klosterhage, han møtte aldri Darwin, men Gregor Mendels arvelære har siden blitt tatt opp i og blitt en viktig del av utviklingslæren. Og med det så vil jeg gå videre til det som handler om kartlegging, som en viktig del av entomologien og sommerfuglforskningen. Stikkordet nok livsmiljø. For hvor lever sommerfuglene? Sommerfuglenes biologi varierer like mye som deres utseende. Noen arter, ikke så veldig mange, men noen arter generalister. De kan trives nær sagt hvor som helst. Mens andre ekstremt lokale og finnes kun på noen få små steder, og hvor det hundrevis, for ikke si tusenvis av kilometer, til nærmeste kjente populasjon.
Utbredelsen til en art henger sammen med en rekke faktorer. Hvilke næringsplanter det larvene lever på? For det ikke slik at en art nødvendigvis kan leve på en rekke ulike planter. Ofte det veldig, veldig bestemte planter eller plantedeler som de kan klare eller overleve på. Og hvis arten kun knyttet til en enkelt næringsplant, og den sjelden, så sier det seg selv at utbredelsen blir begrenset. Men en art kan også være følsom for klima. Det for eksempel færre arter på Vestlandet, fordi at de fleste arters larver sårbare for sykdom, der hvor du har kjølige og fuktige sommer. Og de kjølige og fuktige sommerne preger jo gjerne vestkysten i landet vårt. Kullen som regel ikke så stort problem. De tåler å fryses ned, bare det går forholdsvis langsomt. Men til gjengjeld så kan ising på bakken, altså når vi får et mildere klima, og hvor det fryser og tiner og fryser og tiner, så kan det skape store problemer. Og det gjør at vi faktisk har færre arter ute ved kysten, nedover Sørlandet, enn hva vi har litt inn i landet, hvor man har et mer stabilt snødekke. Enkelte arter svært utsatt for parasitter. Det gjerne fluer og veps som da lever på sommerfugler og andre insekters larver. Og det en ganske brutal virkelighet, men hvor parasittenes larver spiser opp sommerfuglarven innvendig, levende. Og for alle dere som kanskje har hengt opp et lite biohotell i hagen, så det altså da parasittveps som da tar med sine larveoffere inn i disse små hullene, og der fôrer de opp. Så det en ganske brutal sak man da har rett utenfor stuedøren. Men på grunn av parasitten så ser det ut til at det enkelte arter kun å finne i det mest karrige høyfjell, hvor selv parasittene sliter med å overleve. Og vi har da altså et eksempel her. Hvis dere nå ser på dette her, vi nå på en fjelltopp i Indre Troms, Moskogeisa, for dem som lokalt kjent. Det på ca. 1100 meters høyde i nordnorske fjell. Og vi da, så vidt jeg husker, så var det 8. juli, og dere ser jo at snøen ligger godt ennå. Men det vi har her en puppekokong til denne arten, polarbjørnespinner, som en av Europas aller sjeldneste sommerfugler, og den finnes i grensetraktene mellom Norge og, eller mellom Finland og Finnmark og Troms, og derifra så må man altså til Sajanfjellene i Altai, som da det sentrale, eller sentrale sydlige Sibir, før man finner de neste populasjonene. Derifra så det videre til Kamtsjakka og Alaska. Så den sirkumpolar, altså den finnes rundt hele polområdet, men ekstremt, ekstremt lokal. Og det ser ut at grunnen til det faktisk parasitter. Ellers så det da eksempel på hvordan et sommerfuglprosjekt blir til. Man begynner gjerne på kartet nå på vinterstid og planlegger. Planlegging av ekspedisjonene er nøkkelen til suksess. En annen type biotop, bare som et illustrasjonsspill, jo da her en veldig rik elveskog ved Karasjok. Slike litt lysåpne bjørkeskoger kan være veldig rike på mange arter, bare som et eksempel på hva slags biotop en sommerfugl kan fly på. Et annet eksempel har vi her. Her vi da på Varangerhalvøya. Her har vi et elveleie, hvor det litt rikere enn områdene, disse viddene som vi jo kjenner fra Varangerhalvøya. Veldig spesielt landskap i Nord-Norge. Utrolig vakkert. Ellers, enger jo kjent, men engene en biotoptype som i rask tilbakegang. Engene gror jo igjen fordi at landbruket har endret seg egentlig siden krigens dager. Her til høyre så har vi en lysåpen furuskog, en karrig furuskog, det ved Iskoras, som rett syd for Kautokeino, eller for Karasjok, mener jeg, som også huser sine helt bestemte arter. Det siste en elvebanke rett nord for Lillehammer, og på denne elvebanken inni skogen her, hvor det vokser blant annet et treslag som heter mandelpil, så ser det ut at vi kanskje har funnet en ny art for vitenskapen. Men det kommer vi da tilbake til. Men kartlegging, det altså da
og försök att finna ut vilka arter lever hvor. Och vi kan lägga till också varför finns de I sina bestämda livsmiljöer och inte andra städer. Med kartläggningen följs gärna av en beskrivelse av artens biologi. Och då går vi vidare. Vi är nu inne på vi går in I krattet här sån på den elvebanken, hvor det då ser slik ut. Vi har en elveøyre och med rullestein och lite in från elven där hvor isen inte skurer allt för mycket så finner vi då de första träden och vi finner då bland annat ett träslag som heter mandelpil, ett av ett uttal av seljeträd. Seljesläkten är utbredd I Norge, Salix, och den finns I ett uttal varianter och hybrider och detta är arten mandelpil Salix triandra. Men alltså, vi brukar det bara som en illustration på det som har med artens biologi att göra. För utbredelsen och styrken till en population vill hänga samman med hur arten lever. Som sagt tidigare, hvis näringsplanten är vanlig och finns lite här och där, vill en art kunna ha en stor och stark utbredelse. Hvis däremot näringsplanten eller näringsplanten och dens levested, det så kallade habitatet går tillbaka, då vill vi fort kunna se en uppsplittning av levesteder, en så kallad fragmentering, och då är det fare på färde. Många fick kanske med sig en chockrapport från Tyskland I fjor, hvor en gruppe tyske forskere konkluderte med at insektene I Tyskland I naturreservater de siste 20 årene hadde gått tilbake med 70%. Og denne rapporten sendte sjokkbølger gjennom flere europeiske land. Og man har lurt på hva det som har skjedd. Og stikkordet her ofte fragmentering, altså at levestedene til insektene, ikke bare sommerfugler, har blitt stykket opp, brutt opp. Og det skyldes ofte menneskelig aktivitet, bygging, jordbruk, forurensning, eller for den slags skyld tilgroing av kulturlandskap. Insektens naturlige leveområder har blitt stykket opp, og de nye små populasjonene som da har overlevd så lenge, klarer ikke å ha en naturlig kontakt med hverandre, og så svekkes de og dør ut ofte på grunn av innavl eller sykdom. Og det skjer også I Norge. Vi har flere arter I Norge som har gått kraftig tilbake, og vi har også hvertfall to arter av dagsommerfugler som har forsvunnet fra Norge de siste 15-20 år. En av dem, blant annet her I Oslo, den såkalte lakrismjellblåvingen, den levde ute på øyen I Oslofjorden, på vestsiden av Oslofjorden, altså Bronsøya, Borøya, Ostøya, og så videre, men den nå da sannsynligvis borte. Så det vi da driver med dels kartlegging som sagt, og så det å beskrive artenes levevis, deres biologi. Hvordan det de lever? Og da ser vi igjen, vi har her en mandelpil. Når vi da går inn og ser på grenene for en bestemt art som foreløpig ikke har noe eget navn, det kalles bare ABW1114, så ser vi da her larvens levevis. Den har begynt som egg her. Den minerer inne I bladet, altså den spiser ikke huden, ikke epidermis på bladet, men kun klorofyllet på innsiden. Det vil si denne arten spiser ikke, den bare suger til seg plantesaften. Men dere kan da se, den har begynt her. Her var egget. Den unge larven har gnagd denne randen her inn til bladnerven gjennom stilken. Og så gnager den under huden på stilken et lite stykke ned før den snur og gnager seg oppover. For å så gå ut I bladet igjen. Her har vi da selve larven, dere aner denne gule kladden her. Den vil da gnage seg bort til kanten her sånn, brette bladet, spinne seg en liten kokong og få puppe seg. Og det et eksempel på hvordan vi mye av entomologen eller sommerfuglforskerens arbeid ute I felt og rett og slett studere, prøve å finne og studere og forstå sammenhengen. Den tredje delen
av forskningen handler om hvilke artene og hvordan de står i slektskapet med hverandre. Og bakgrunnen for denne delen av forskningen jo at vi må vite hva vi snakker om hvis samtalen skal være meningsbærende. For at vi skal kunne snakke om artene, må vi vite hvilke de og vi må ha gitt dem et navn. Systemet som her brukes, det går tilbake til den svenske naturforskeren Carl von Linné, som for øvrig var et stort forbilde for Sigrid Undset. Hun var jo selv en habil botaniker og brukte Carl von Linnés navn mye. Hvis dere kommer til Bjerkebæk, så vil dere se at hun på soverommet har stående en byste av nettopp Carl von Linné. Han utviklet eller lanserte i 1758 det såkalte binære eller tonavnsystemet for alle levevesener. En artsnavn består efter dette av et slektsnavn fulgt av et artsnavn. Slektsnavnet felles for slekten, og artsnavnet unikt for hver enkelt art. Og hvis det en variant, en stabil variant, så kan en tredje navn legges til for å beskrive en variant. For eksempel vil en av våre vanlige flikvinger, hvit C, som den heter på norsk, den heter da på latin, eller det vitenskapelige systemet, Polygonia C-album. Slektsnavnet avledet av gresk, poly og gonos, mangefliket, mens artsnavnet som Linné ga den kommer fra bokstaven C og alba, altså mangefliket med hvit C. Nå glemte jeg da selvfølgelig å ta et bilde av den, men det passer ganske bra. Tradisjonelt har sommerfuglen blitt beskrevet ut fra utseende, og det fungerer fint for det store flertallet sommerfuglen. Men for våre mindre arter, for møllene eller småsommerfuglene, som jo da begynte dette foredraget med, så fungerer det dårlig ofte å bruke utseende. De små, og de ofte svært like hverandre, og innen vi rekker å få dem inn på laboratoriet, kan de også være veldig slitt. Og her har vi da fire eksemplarer av dvergmøll. Den største av disse kanskje 4,5-5 mm i vingespenn, og den minste rundt 3. Og man kan jo da ane at det kan være litt frustrerende å prøve å bestemme disse utifra art. Det for øvrig rundt 50-60 arter i denne slekten. Og de alle sammen ganske like stort sett. Så derfor har man de siste 100 år eller så brukt genitalapparatet, altså artenes kjønnsapparat. Insekter har jo et utvendig skjelett, og det gjør at kjønnsapparatene til sommerfuglene, eller insekter generelt, nærmest blir som nøkler og låser. Og disse vil gjerne være artspesifikke. Vi dissekerer ut apparatet på laboratoriene våre og lager såkalte genitaliepreparater, altså mikroskoppreparater, som vi kan studere under mikroskopene. Og da får man altså noe som ser slik ut. Disse apparatene gjerne artspesifikke, og i de fleste tilfeller så vil de kunne gi en rimelig sikker artsbestemmelse. Så vi ser her da noen målestreker for å måle bredde og lengde på en såkalt valve. Vi ser edagus, som et organ for å overføre dette handpreparater alle sammen, for å overføre sæden. Valvene nærmest som to klaffer som hannen bruker til å låse seg fast til hunden. For disse kan du finne på å krabbe rundt eller fly midt opp i paringen, og det jo om å gjøre at de rett og slett ikke faller fra hverandre. Så vi ser her forskjellige slekter av småsommerfugler, og vi ser hvor forskjellige disse preparatene kan være. De siste 10-15 årene så har vi også i dette arbeidet brukt DNA-barkoding, eller såkalt strekkoding. Og dette da en metode hvor man tar en prøve fra et preparert eksemplar, typisk et ben eller to, og sender dette til analyse for å trekke ut arvestoffet DNA av en bestemt del av genomet for å analysere dette. Hos de aller fleste sommerfugler så bruker vi såkalt mitokondrielt DNA, eller CO0, som det kalles, som ideelt sett skal gi 658 streker, eller barer, på en vellykket analyse. Og med dette så kan det settes opp såkalte fylogenetiske trær, det en ganske kjedelig greie, men likevel spennende nok, grafiske illustrasjoner som viser hvor mange prosent et funn skiller seg fra et annet. Og dette meget hjelpsomt til to bruksområder. Dels for å bekrefte at et funn tilhører en bestemt art og en bestemt slektskap, og dels for å avdekke såkalte kryptiske arter. Med andre ord, for å avdekke
om en art egentlig består av to eller flere arter, som kanskje ikke ser så veldig forskjellig ut. Og hvis dere da ser her, så det, her har dere da meg, her figurerer jeg i dette. Og her det da denne arten vår, ABW1114, denne som fløy på denne elveøyren med mandelpil som jeg viste dere. Og hvis dere lurer på hvordan den faktisk ser ut, så har vi den her. En pen liten tass. Den da altså, jeg synes jo selv den fantastisk flott. Den noe sånn som en 8 mm fra den ene vingetuppen til den andre, så slett ikke så liten. Dere ser da her, dette en hann som sitter på tuppen av et blad, og dere aner at følehornene de vibrerer litt rann. Den sitter da og holdt på å si, snuser etter eventuelle feromoner fra en hund. Så slik så sitter de da og lever sine liv på en bladtupp på en mandelpil i solnedgangen i juni-juli. Riktig, riktig søtt. Så, og her det da at DNA-barkoding faktisk kommer godt med for å finne ut av dette. Her i Norge har vi da i de siste 10-15 årene hatt et samarbeid med Universitetet Guelph i Kanada om det som kalles BOLD, eller Barcode of Life, som et verdensomspennende forskningsprosjekt som tar sikte på å barkode alle levevesener, fra mygg til blåval, for at vi, menneskeheten, skal få et bibliotek av gensekvenser som på en sikker måte dokumenterer hvilke arter vi har. Og her i Norge så det især en samler i Kristiansand, Kai Berggren, som har gjort en enorm innsats, og vi har fått barkodet så å si alle arter av sommerfugler som vi kjenner fra landet. Og en av dem da altså den berømte ABW1114. Den skal få et annet navn etter hvert, kanskje. Men i dette prosjektet, som altså begynte, hadde nær sagt utenfor min egen studier i Lillehammer, nede ved Lågen, Gudbrandsdalslågen ved Fåberg, altså vi 7,5 kilometer nord for sentrum, der renner elva Gausa ut i Lågen, og da kom disse elveøyrene som dere så. Og der viser det seg at det denne bladmineremøllen, den ser ut til å leve, eller den, vi vet at den lever der, den lever på mandelpil langs Lågenelva og Gausa, og det ser ut til at den muligens ubeskrevet for vitenskapen. Og det da som en kryptisk art, altså det vi da aner fra denne lista her, som jo egentlig kun en illustrasjon, men det ser ut til at den arten som kalles Salingna består av ulike genetiske kløstre. Og det gjør utifra dette, samt små forskjeller i vingetegningene og i kjønnsapparatene, og ikke minst i hvordan larvene lever, så kan det se ut til at en art som da ble beskrevet, Phylloknistis salingna, ble beskrevet av en Friedrich Zeller fra Głogów, eller i dag Głogów i Polen. Det en by som ligger ved elven Oder, 78 kilometer øst for Berlin. I 1839 så beskrev han Phylloknistis salingna. Men han hadde jo ikke det apparatet som vi har i dag. Og så ser det altså da ut til at denne Phylloknistis salingna kan være tre eller muligens fire såkalte kryptiske arter. Arter som ligner veldig på hverandre, men som forskjellige arter. Hvordan dette prosjektet lander, det umulig å si i dag. Men det vi kan si at vi har en ny art for Norge som lever på mandelpil. Og mandelpil, Salix triandra, altså et tre som kun finnes på fuktige elvebanker på Østlandet og i Trøndelagen. Det betyr at artens habitat kan kanskje være 100 kilometer langt, men ikke mer enn 10 eller 20 meter bredt. Fordi at mandelpilen gror kun, hold på å si, på mudderbankene ut mot elven. Det betyr at arten regelmessig utsatt for flom og for isskuring, men en stor trussel mot denne arten, det kanskje da flomsikring. Men hvordan løser vi det? Fordi at flomsikring nødvendig for å verne hus og hjem, og jordbruksmark og så videre. Men det betyr, da aner vi litt hvor på en måte denne forskningen også leder, for at vi skal kunne ta et informert valg politisk. Hva skal vi gjøre?
så må vi vite hva vi har, for å så ikke bare synse, men faktisk kunne ta våre beslutninger I kommunestyrer og I naturforvaltning og så videre på et informert grunnlag. Så hvorfor, da har jeg allerede forskuttert litt, hvorfor denne forskningen, og ikke bare sommerfugler, men insekter generelt, viktig? Arter kommer og arter forsvinner fra vår natur helt naturlig. Alle artene vi har I Norge har kommet inn etter siste istid, og det vil være helt naturlig at også arter dør ut fra Norge. Så det da så viktig å vite om alle disse? Svaret både ja og nei. Det ikke slik at vi på død og liv må kjenne hvert enkelt lite insekt som kryper rundt for å ha natur, forsvarlig naturforvaltning. Men på den andre siden, det ikke opplagt at forvaltningen av naturen må bygges på kunnskap og ikke på synsing? Og vi ser at vår natur I raskere endring enn noensinne før. Vi registrerer at landskapet gror igjen ute på land, samtidig som store arealer bygges ned. Naturlig landskap fragmenteres på grunn av jordbruk og nedbygging, og så videre. Og flora og fauna beveger seg nordover og oppover I terrenget på grunn av at det blir varmere. Alt dette gjør at det å vite hva som skjer viktigere enn noensinne. Entomologien, altså læren om insekter, og lepidopterologien, læren om sommerfugler, kun en bitteliten del av det vi kaller naturvitenskap. Biologi, fysikk, kemi, og så videre. Men den viktig på sitt vis, fordi at sommerfuglen en del av vårt biom, den faunaen som finnes I landet. Og sommerfuglene viktige indikatorarter, altså de forholdsvis lett å studere, og det gjør at de kan brukes som indikatorer på hvordan hele den lavere fauna, insektfaunaen, har det. Har sommerfuglen det bra, så kan vi regne med at andre insekter som vanskeligere å studere, også har det noenlunde greit. Og motsatt, går det dårlig med sommerfuglene, så kan vi regne med at fare på ferie. Fundamentet for all fornuftig naturforvaltning kunnskap. Uten kunnskap vi henvist til å fatte våre beslutninger på antagelser og synsing. Og jeg tenker jo at vi skylder vår Herres skaperverk bedre enn som så. For å si det litt enkelt, han har gitt oss fornuft, og da skylder vi jo ham og hverandre å bruke den. Men like fullt, vi må spørre oss for en siste gang. Hvorfor naturvitenskap, ja vitenskap I det hele tatt viktig for kirken? Sa ikke mesteren noe om at de gir keiserens det som keiserens og Guds det som Guds Hva har kirke, tro og menighetsliv med forskning og vitenskap å gjøre? Og med det så vil jeg gjerne vende litt tilbake til den mer filosofiske siden av dette. Like siden den aller første tid efter oppstandelsen møtte apostlene og kirkefedrene en enorm utfordring. Og det var hvordan de skulle forklare den kristne tro, da de gikk fra den jødiske arameiske til det greske språkrom. De kristne bekjente seg til en personlig guddom som handlet I og med sitt folk. Og hvordan skulle man gjøre dette begripelig for en greker som bekjente seg til en himmel full av guder, med Zeus som den ubevegede beveger på toppen av Olympen. Hvordan skulle man forklare at Gud Fader hadde skapt alt fra det store intet, for en som trodde at alt var brutt frem fra intethetens tomrom Gaia? Svaret på disse utfordringene var å bruke den greske filosofi. I møte med den helenske verden måtte de kristne tenke igjennom hva de trodde på, og formulere sin tro ved hjelp av filosofi, slik at den ble forståelig for mennesker som ikke kjente til jødedommen og dennes trosforestillinger. Fra den tidligste tid har filosofien altså vært en fast hjelper for teologien. Senere hen kom særlig astronomi til som en viktig vitenskap, for det var jo ved hjelp av astronomien at man utarbeidet kalenderne, noe som var essensielt for å holde rede på når de kirkelige festene skulle feires. Så I løpet av historien har kirken brukt alle de vitenskaper som den har funnet tjenlig for å fremme sjelenes frelse og kirkens tenkning. Men så, med den vitenskapelige revolusjonen, på 1600- og 1700-tallet skilte kirke og vitenskap til syneladende lag mange steder, og vitenskapene forlangte å få være vitenskaper I egen rett, og ikke underordnet teologien som hjelper vitenskaper. Og denne splittelsen har langt på vei vært ved til I dag. Vi lever I dag som kristne I en sekularisert,
altså langt på veien avkristnet verden. En av følgene av sekulariseringen at kirkens tro leves adskilt fra resten av det menneskelige livet. Vi kjenner dette her hjemmefra I ordtak som at tro privatsak. Men hva betyr privatsak? Om ikke at tro og trospørsmål ikke har noe egentlig I den offentlige samtalen å gjøre. Nettopp for forkynnelsen av troen, det oppdrag vi alle har fått I vår dåp, der hvor vi ble salvet å være prest, profet og konge, det viktig at vi som kirke og som enkelkristne til stede på alle plan I samfunnet, og da også I vitenskapen. I det at vår verden så vitenskapsfokusert, og at vi også ser konturen av hva vi må kunne kalle en moderne vitenskapsbasert religion, der det viktig at kirken til stede. Poenget jeg har ikke å bruke universiteter og institutter som en slags plattform for aktiv forkynnelse. Det tror jeg neppe vil fungere. Men derimot så tror jeg på at det viktig at kirken kjenner naturvitenskap fra innsiden, for at troen ikke skal bli skjøvet over I det rent subjektive. Jeg kommer litt tilbake til dette. Det viktig også for kirken at den får impulser fra tanker og miljøer utenfor den hjemlige andedammen. For en konsekvens av sekularisering at kirkelige miljøer fort kan bli isolert, med en slags ensomhet som følger derav. Det lett å grave seg ned, gå I forsvar, dyrke sitt eget. Men, så lett det enn å trekke seg tilbake, så ikke det vårt samfunnsoppdrag. Som kirke skal vi ikke danne en bastion, men derimot, for å sitere gamle pave Benedikt, være en kreativ minoritet I vårt samfunn. Samme Benedikt sier også I en av sine bøker om troen at troen tåler fornuftens prøve, og at tro og fornuft utfyller hverandre. Jeg nevnte innledningsvis de tre transcendentaliene, disse bærebjelkene, sannhet, godhet og skjønnhet, og hvordan kirken forstår Gud, slik at vi fra det sanne, skjønne og det gode kan nærme oss Guds vesen. Her det et punkt som viktig for oss som kirke, og det at disse transcendentaliene ikke kan separeres fra hverandre. Gud sann, god og skjønn på samme tid, hele tiden. Med andre ord, Gud ikke bare god eller sann eller skjønn. Der hvor vi faller I denne felle risikerer vi å fortegne vårt gudsbilde og dermed vår tro. Mens kirken I tiden etter reformasjonen kanskje overbetonte troens sannhet, med det resultat at kristen tro fort ble forstått som en bekjennelse av de evige sannheter, og kristent liv fort ble et spørsmål om rett moral, vi kanskje I vår tid I ferd med å glemme sannhetsperspektivet, og identifisere Gud som bare kjærlighet og skjønnhet alene. Dette fører troen ut I det subjektive, reduserer den til bare følelser. Samtidig har vi hatt en annen bevegelse siden 1700-tallet, og det at kun det som kan bevises naturvitenskapelig, aksepteres som virkelig eksisterende. Også her faren, eller bevegelsen, at troen på Gud, den treende Gud, skyves ut til det subjektive plan, altså til følelsenes verden. I vårt moderne samfunn frakjennes troen på Gud en realitet, og kirkens tro på Guds inngripen I vår verden, Jesu død og oppstandelse, blir kun regnet som utdatert overtro, eller I verste fall, eller I beste fall metaforer for menneskelige erfaringer og følelser. En kirke som aksepterer en slik forståelse, vil kun være terapeutisk, altså nærmest kun en slags tilbud for deg, for ditt velvære, ditt åndelige sjeleliv. Den vil ikke ha noen annen eksistensbegrunnelse enn din sjelero, eventuelt da aktivisme for det som måtte tenkes å være bra eller viktig. Dette viktig for oss katolske kristne, for vi tror på en Gud som virkelig har grepet inn I vår verden. Vi tror på vår frelseshistories historisitet, altså at dette virkelig har skjedd, at Gud åpenbarte seg I vår historie, at hans skapende ord virkelig ble menneske, levde og døde og oppstod for oss. Spørsmål og utfordringer blir hvordan kirken med en troverdig stemme skal kunne forkynne troen på Kristi oppstandelse, I en samtid som så sterkt preget av positivistiske filosofier I kjølevannet av opplysningstiden.
Jeg tror det viktig at kirken til stede som en deltaker I naturvitenskapene, og ikke bare som en observatør, for at den skal bevare sin legitimitet og troverdighet I samtalen. Det viktig at kirken ikke bare taler om forholdet mellom tro og vitenskap, men også en deltaker I debatten ut fra egen erfaring. Naturvitenskapen I dag drives ut fra et positivistisk grunnsyn, altså at det empiri, målbarhet som ligger til grunn. Dypest sett reduseres virkeligheten da til det som målbart og etterprøvbart. Mens dette grunnsynet har gitt oss fantastiske resultater innenfor teknologi og fysikk og så videre, så ser vi umiddelbart at det samme grunnsynet reduserer mennesket til ingenting. Mennesket så uendelig mye større enn det som kan måles og etterprøves. Nettopp det at kirken bekjenner at Gud handler ut ifra fornuft, og fornuft, gir en mulighet til å kunne korrigere denne strenge positivismen etter opplysningstiden, og utvikle en forståelse av verden som logisk og fornuftig, men ikke kun basert på målbarhet og dokumentering alene. Kirkens bidrag I naturvitenskapene vil kunne være viktig, ikke bare for kirken selv. Derfor det viktig at den til stede, både som institusjon og som enkeltpersoner, prester, ordenssøster og legfolk, slik at troen på den treenige Gud ikke skyves ut av virkeligheten og over I det subjektive alene, at troen ikke bare reduseres til ren følelsesliv. Denne tilstedeværelsen I vitenskapen også viktig for kirken selv, foruten tro og fornuft, har troende kanskje må bli naiv, og motsatt, vitenskap uten tro vil kunne bli overfladisk. På samme måte som vi alle kjenner eksempler på kristne svermere som ikke forankret sin tro I noe annet enn eget følelsesliv og innfall, så det like åpenbart at mange vitenskaper vil tjene på en høyere horisont og en dypere refleksjon I etikk, teologi og filosofi, som kirken med hele sin historie på godt og vondt kan bidra med. Og med det så vil jeg gjerne få lov til å takke for meg. Mange takk.